Ok, da skal vi fortsette litt. Holde på med hypotesetester. Vi så på et lite innledende eksempel. Det som er hovedbitene i en sånn test, da, det er det vi kaller for en nullhypotese, som vi gjerne skriver H0, som typisk er formulert som noen antakelser om parametre i et system eller en populasjon. Og det vi kaller for en alternativ hypotese. Og i boka her så skrives det en HA. Det vanligvis så skrives det H1 i litteraturen. Men A betyr alternativ. Og så står det her en stokastisk variabel W kalt testobservator. Det er da, hvis dere går litt tilbake, det må være noe som vi kan beregne ut fra et utvalg, og som har en kjent sannsynlighetsfordeling. Så i vårt eksempel her sånn, så var W lik x-strek. Ja, vi så på my lik 10 var liksom hovedelementet i nullhypotesen. Og alternativet sa at my var større enn 10, og så videre. Her står det et forkastningsområde R. Det har vi ikke snakket om ennå, men det vil i dette tilfellet være et intervall sånn her. Og regelen for en hypotesetest, det er rett og slett at hvis vi observerer W i forkastningsområdet, så kommer vi til å si at vi forkaster H0 til fordel for alternativ. Og man kan sette forskjellige kritiske grenser. Den her C-en som er grensen her sånn, det kalles en kritisk grense. Så ideen er bare hvis x-strek blir tilstrekkelig stor, så skifter vi fra å tro på nullhypotesen til å tro på alternativet. Ja. Disse to hypotesene de er ikke helt symmetriske, så vi tar det sånn at vi gjerne setter opp HA som noe vi vil bevise. Så setter beviset i gåseøyne, eller anførselstegn heter det kanskje. Fordi vi snakker om et statistisk bevis, så vi tar et utvalg, og så sier vi at det, ut fra det utvalgsresultatet så er det 99% sikkert at HA stemmer eller noe sånt. Vi må ha det, det er alltid snakk om statistiske bevis her. Og H0 er bare et sånt utgangspunkt som vi står ved, og som vi beholder hvis vi ikke klarer å bevise HA med stor sikkerhet. Så vi sier ikke at vi har bevist H0, men hvis vi ikke klarer å bevise HA, så må vi stå på at ok, da får vi bare regne som om H0 er sånn. Så dette ligner veldig på sånn som det ser ut i en rettssak. Hvis H0 er, hvis det er en mistenkt eller en som er tiltalt for et eller annet. H0 sier at vedkommende er uskyldig. Og alternativet sier at han er skyldig. Og hvis man ikke klarer å komme opp med et veldig overbevisende bevis for alternativet, så står H0. Selv om det ikke finnes noe bevis for H0. Så vi må prøve å bevise dette her, eller aktoratene må prøve å bevise dette her sånn, og hvis de ikke klarer det, så kan forsvaret bare sitte og innkassere sine penger, og den tiltalte vil gå fri uansett. Så det vi gjør nå, det er litt også å innføre språket som vi bruker for hypotesetestning, testobservator, forkastningsområde, nullhypotese, alternativ hypotese. Mere språk. Vi har noe som vi kaller for en type 1-feil og en type 2-feil.
Vi har to valg når vi sitter med disse hypotesene og vi ser på vår data. Vi kan enten så forkaster vi H0 og så sier vi at ok, jeg mener å ha sterkt bevis for at HA sann. Eller så ser vi på dataen så sier vi at dette ikke sterkt nok, jeg vil beholde ja, jeg kan ikke bevise HA, så vi må bare beholde H0 som utgangspunkt. Og siden vi tross alt gjør denne avgjørelsen basert på noe som tilfeldig, vi tar et utvalg fra en stor populasjon, og så ser vi på testobservatoren, så kan jo vi få et veldig ekstremt resultat som gjør at vi får en feil. Og da har vi to muligheter for å gjøre feil. Det ene å forkaste H0 når H0 sann. Så egentlig så jukser ikke gilde, men tilfeldigvis så fikk vi et utvalg med veldig mye high-fat pakker. Så vi tror at de driver med fusk. Og så forkaster vi H0, men egentlig H0 sann. Og da har du et problem, for da vil du sannsynligvis sette i gang en større prosess mot gilde. Men den kommer du til å tape til slutt, fordi de jukser egentlig ikke. Så det en type en feil, forkaste nullhypotesen når den faktisk sann. Og så kan vi gjøre det motsatte. Det kan være sånn at H0 falsk, HA sann, men vi klarer ikke å finne bevis nok, så vi beholder H0, selv om det egentlig var HA som sann. Det kalles da en type 2-feil. Det kanskje litt lettere å huske hvis vi kaller det for forkastningsfeil, hvis du forkaster H0 som sann. En godtakingsfeil hvis du godtar H0 når den feil. Jeg har litt problem med å huske hva som type 1 og 2, så det må jeg veldig ofte slå opp. Det trenger man ikke å sitte og pugge, for eksempel. Men når vi innfører dette sånn, så er det greit å vite at det finnes to gode muligheter for å gjøre feil. Så det veldig ofte sånn at er størst eller alvorlige konsekvenser av en forkastningsfeil. Fordi du da sier at du har et sterkt bevis for noe som viser seg å være feil. For eksempel i denne rettssak-analogien så betyr det at H0 sann, så den tiltalte uskyldig, men man mener å ha bevist at han skyldig og blir dømt. Da. Det har skjedd i Norge også og skjer av og til, men det veldig uheldig. Godtakingsfeil, det skjer sikkert veldig mye oftere i rettsvesen også, at en eller annen skyldig, men man klarer ikke å finne holdbart bevis, og den skyldige må gå fri. Men rettsvesen nå laget sånn at man veldig redd for type 1-feil, og dermed må tåle kanskje mer type 2-feil. Og dette her akkurat det som bestemmer litt mer sånn teknisk hvordan vi kommer til å sette opp testene, hvordan vi kommer til å regne ut, så å si, eller finne oss fram til et forkastningsområde, gitt en testobservator. Fordi vi skal se at vi kan faktisk beregne sannsynligheten for å få forkastningsfeil når vi har bestemt et forkastningsområde. Og det bør kanskje egentlig ikke være så overraskende når vi sier at testobservatoren skal ha kjent fordeling. Når H0 sann. Eller hvis H0 sann, er kanskje bedre å si. Så for eksempel x-strek i vårt eksempel, den hadde en normalfordeling med gitte parameterverdier når H0 kunne antas å være sann. Så hvis jeg setter denne her til å være 10,3 for eksempel,
jeg sier at jeg forkaster hvis x, hvis x-strek I dette området, så kan jeg regne ut exakt sannsynligheten for at det skjer når H0 sann. Og hvis det skjer og H0 sann, så har jeg jo gjort en type 1 feil. Da har jeg forkastet H0, men den var sann. Så jeg vil sette C I det eksempelet der så høyt at den sannsynligheten blir passelig lav. Jeg kan ikke få den til å bli 0. Og jeg vil heller ikke sette dette her så høyt at den blir 1 milliondel for eksempel. Det kan vi se på. Den sannsynligheten den veldig viktig i hypotesetesting. Det kalles for signifikansnivå. Og det skrives som alfa. Så, ja. Signifikansnivå, det måler på en måte styrken I det beviset vi da mener å ha for alternativhypotesen. Så vi fortsetter ennå litt med kjøttdeig her. Det blir vel mest kjøttdeig I dag, tenker jeg, og så andre ting senere. Vi skal gjøre noe her sånn som jeg egentlig ikke, ja. Ikke liker så godt, men vi skal bare for å gjøre det litt enkelt, anta at vi vet 100% sikkert, uten tvil, at sigma lik 1. Så vi eliminerer på en måte den der muligheten for at både my og sigma ikke har de verdiene som H0 angir. Så bare anta at vi vet det på en eller annen måte sikkert. I realiteten så det en helt urimelig antakelse, fordi du har en populasjon, du kjenner ikke forventningsverdien, og så skal du da kjenne med sikkerhet standardavviket. Ja, det går ikke, men bare for å forstå ideen her, så det kanskje greit. Så da vil vi sette opp disse to hypotesene litt mer formelt, så setter vi opp sånn her. Her står H0. Nå det bare my lik 10 som H0-hypotesen. Og alternativet at my større enn 10. Testobservatoren, den fant vi ut siden sigma kjent. Og her står det enda en trykkfeil, sier jeg. Ja, det I hvert fall veldig upresist. Det som står der bør egentlig være at I x-strek lik 10. Så står det sigma, det ikke den samme sigman som der. Det sigman til x-strek vi snakker om, eller sigman til dobbelt v. Så skal vi skrive, jo vi kan skrive sigma x-strek kanskje. Den også opprinnelige sigma delt på roten av n. Og den var 1, og den 50, så da blir det samme 0,141. Så eksempel 1, la oss si at jeg bestemmer meg for forkastningsområdet 10,5 til uendelig, det altså intervallet. Om jeg nå setter denne kritiske verdien til 10,5. Hva blir da signifikansnivå? Og eksempel 2, vi litt mer moderate og setter det til 10,2. Hva blir I så fall signifikansnivå? Ok, så faktisk disse tallene, I hvert fall, ja, begge disse tallene har vi regnet ut. Sett W lik x-strek, det da testobservatoren. Normalfordelt. Den får forventet verdi lik 10. Den får
sigma W lik sigma x strek 0,141. Og vi skal regne ut sannsynligheten for en forkastningsfeil når vi har bestemt oss for dette forkastningsområdet der sånn. Dette er også det vi kaller for R. Alt som er over 10,5 for W gjør at vi forkaster H0. Så sannsynlighet for en forkastningsfeil, jo, hvis vi skal lage en forkastningsfeil, så betyr det for det første at H0 er sann, og for det andre at vi forkaster H0, per definisjon. Så det må bety at vi observerer W større enn 10,5, mens det faktisk er sant da at my er lik 10, og sigma er lik 1. Og det blir den samme regningen som vi gjorde før. Så da får du alfa lik 0,0002. Setter vi i stedet kritiske grensen til 10,2 her sånn, så må vi jo få en litt større sjanse for å gjøre forkastningsfeil, siden vi lettere vil komme inn i forkastningsområdet. Og regner ut den og får cirka, ja, her var det mye trykkfeil, gitt. Her skal det være en null til forhånd. For dette er det samme som jeg regnet ut før. Jeg fikk 0,08 cirka. Så dette er 1, 2, alfa lik 0,08. Så i dette tilfellet her sånn, så har vi, det betyr at vi på en måte har, hvis vi gjør den testen og forkaster ut fra den regelen om at W er større enn 10,2, så vil vi vite at vi har en 8% sjanse for å gjøre en type 1-feil. Og det føler man kanskje er litt for mye. Hvis du skal gå rundt og på en måte jobbe med hypotesetester og påstå ting hele tiden, og så er du feil nesten 10% av utsagnene dine, så blir det litt for mye. Så vi vil kanskje ha det litt lavere. Ja. Disse to verdiene som vi ser her, 10,5 og 10,2, det kalles kritisk verdi, som vi har sagt. Og du ser klart da at bare ved å pushe den kritiske verdien så høyt du vil, så kan du også få alfa så lav du vil. I praksis veldig langt ned mot null. Så hvorfor ikke bare sette dem til 20 for eksempel, så vil vi aldri begå en forkastningsfeil. Ok, jeg setter her 20. Ser dere problemet med å sette kritisk verdi så høyt som dette her? Det er ikke lett å se sånn ved førstegangs krasjkjøring på hypotesetest. Problemet er at du da aldri får forkastet H0, selv om HA er veldig sann. Så selv om mye er her, eller mye her, eller mye her, eller her, eller her, eller her, eller her, så krever du så mye bevis at du må ha mye helt oppi nær 20 her sånn, for å få forkastet H0 i noen tilfeller. Så det er sant, du vil aldri begå en type en feil, men det er rett og slett fordi du aldri forkaster. Ja, du forkaster aldri nullhypotesen før det er liksom sånn åpenbart brudd da med den. Så rett og slett sagt på en annen måte, setter du
kritisk verdi for den kjøttdeigtesten til 20, så vil du så å si alltid gjøre en eller du får en veldig høy risiko for godtakingsfeil. Så det er to typer feil her, og det er to sannsynligheter for det da. Man snakker av og til om testens styrke, sannsynligheten for å skal vi se. For å unngå godtakingsfeil, ja. Så egentlig så vil vi ha veldig lav sannsynlighet for type 1-feil, for forkastningsfeil. Og en høy sannsynlighet for å unngå godtakingsfeil. Men du klarer ikke å få begge disse her så høye som du vil. Altså, ideelt sett så vil vi ha null sannsynlighet for forkastningsfeil og en, eller null sannsynlighet for begge typer feil. Men det går da ikke. Det må gjøres et kompromiss her sånn, og da prioriterer man å få alfa lav. Så har man en sånn konvensjon hvor man stort sett setter den til 0,05 eller 0,01. Så det litt sånn ja, det rett og slett bare en konvensjon. Vi sier at 5% eller 1% sannsynlighet for type 1-feil, det akseptabelt innenfor den settingen. Så det vi kommer til å gjøre, i stedet for å sette kritisk verdi til 10,3 og så regne ut alfa, så vil vi si at jeg skal ha alfa lik 0,05, og så bestemmer jeg kritisk verdi ut fra det. Så la oss se hvordan det kan skje. Det vel fortsatt på en måte åpenbart at det lar seg gjøre, fordi vi igjen snakker om en variabel W eller x-strek som fortsatt har en kjent fordeling når H0 er sånn. Og så lenge den fordelingen er kjent, så kan jeg også bestemme et tall her som er sånn at sannsynligheten for å få noe større enn det er 0,05 for eksempel. Så det blir rett og slett bare å gå andre veien i disse normaltabellene. Kan tegne litt her, kanskje. Tegne en normalfordeling. Ja, den ble litt skjev, men det skal være en normalfordeling. La oss kjøpe den. Der er forventningsverdien 10, og standardavviket skal være denne her. Så det betyr at vi har ja, 10,2 for eksempel skal ligge her oppe et sted. Så dette er da fordelingen til W, hvis H0 er sann. Altså normalfordeling, forventet verdi 10, standardavvik slik. Så spør jeg, hvis alfa er 0,05, hvilken kritisk verdi skal jeg da sette? Jo, det blir bare å putte 0,05 her. Ne. Og så spør jeg hvilken verdi er det som kutter av den verdien. Og dette er en normalfordeling med gitt standardavvik og så videre. Vi har gjort dette noen ganger. Den kritiske verdien, den må bli forventningsverdien, pluss, jeg skriver sånn, my W, bare for å understreke at det er forventningsverdien til W, den er 10, pluss, og så bare tenker du det tilsvarende for en standard normal her, det er Z005 som kutter av 0,05, en standardnormal, og så ganger du det med standardavviket til den fordelingen du har.
Så det blir 10 pluss 1,645 cirka, ganger 0,141. Ja. Det kommer sikkert her. Det 10,23. Som ligger her et eller annet sted. La oss være litt strengere. Hvor skal vi sette grensen hvis vi bare vil ha 1% sjanse for forkastningsfeil? Da setter vi alfa lik 0,01. Betyr at jeg må i denne fordelingen kutte av bare 1%. Eller okay. 0,01 sannsynlighet der. Hva blir den grensen hvis vi kaller den for C2? Jo, det blir det samme. Det blir 10, og så blir det pluss. Hva ville det bli i en standard normalfordeling? Jo, det blir... La oss jukse litt og se opp der. 2,33 ganger sigma W, 0,141. Da får du cirka 2,33. Så det vil, i praksis vil det være en av de to grensene der som stort sett vil være i bruk her sånn. Setter du den til 10,5, så får du større trygghet for å unngå type 1-feil, men du gir også gilde stort spillerom til å jukse uten å bli tatt, så de kan fort da gå opp til... sikkert 10,2% fett og sånt uten å bli tatt da. Så moralen eller bottom line i dette der at vi kan bestemme oss for signifikansnivå og så lager vi en regel for når vi skal forkaste H0 ut fra det. Og så klarer vi å kontrollere da risikoen for forkastningsfeil ut fra den regelen. Ja, så da kan vi avslutte her nå, tror jeg, med et eksempel her sånn. Så vi skal fortsatt holde oss til den litt lomske antakelsen at vi har en ukjent my her, men at sigmaen, standardavviket, er fast 0,9. Så her er det fra kjøttdeig til øl. Du har en maskin hos Ringnes, og den har til hensikt å fylle halvlitersbokser med øl, altså 50 centiliter. Men det blir da en liten variasjon fra boks til boks, og man må selge dette her på en måte sånn at gjennomsnittet er 50 centiliter. Da. Så det kan være, dette her kan være rett og slett en ledig kvalitetskontroll, at du
for å sjekke at disse maskinene funker sånn som de skal, så tar man ut utvalg fra produksjonen med jevne mellomrom, og så kontrollsjekker at innholdet er i at man får en forventet verdi eller et estimat på forventningsverdi som ikke gir grunn til å tro at mye er forskjellig fra 50. Så vi skal gjøre dette på samme måten som kjøttdeig-eksempelet, men vi kommer til å bruke x-strek som testobservator. Så her på en måte en stor mengde av bokser, og vi tar ut n lik 40. Eller ja. Testen vår er planlagt da, sånn at vi tar ut 40. Og så kommer vi til å se på x-strek her sånn. Så her er det en parameter som er gjennomsnitt eller forventet verdi i hele gruppa, hele produksjonen. Og så er det sigma som vi da får lov til å spikre fast på 0,9 nå. Så hypotesene som vil være i bruk her sånn, her skal vi til noe, det vi kaller for en tosidig test. Så alternativhypotesen, den sier at det er noe gærent med denne maskinen. Den sier at my er forskjellig fra 50. Og hvis vi klarer å finne ut fra vårt lille utvalg eller ja, vårt lille kontrollutvalg finner noen slags sterk indikasjon på det, så betyr det at vi må gjøre noe. Vi må i hvert fall stoppe den maskinen og få sjekket den og justert den og sånt noe. Så det har en liten konsekvens å påstå at vi har bevist for det der. Så vi vil gjerne være sånn 95% sikre eller noe sånt før vi går til det skrittet. Derfor så tar vi som utgangspunkt at alt er bra. Så hvis vi ikke får sterk indikasjon på at dette er sant, så holder vi på det. Vi prøver ikke å bevise dette er sant, vi prøver å bevise det. Så det vi må tenke på her sånn, det er at her sitter 50, som er den gode verdien. Og vi vil ha et forkastningsområde for W lik x-strek, som skal være vår testobservator. Og da ser du at du får det vi kaller for tosidig forkastningsområde. Så jeg kommer til å forkaste null på det her sånn, til fordel for alternativet, enten hvis jeg finner x-strek, la meg skrive dobbelt V da, det er liksom, ja, skriv dobbelt V. Det er bare et spørsmål om notasjon, jeg sier her at dobbelt V er x-strek, så det spiller ikke så mye rolle, men for, i det generelle så vil vi kalle den for dobbelt V. Så et eller annet sted, hvis jeg ser enten W høyt over 50 eller lavt nedenfor 50, så vil jeg til slutt forkaste alternativhypotesen. Så jeg kommer til å ha to kritiske grenser her sånn, en oppe og en nede. Og siden jeg vet at fordelingen til W er normal hvis H0 er sånn, det er fortsatt et utvalg som er det vi kaller for stort, altså mer enn 30. Så det kommer til å bli en normalfordeling med visse kjente parametre, og det betyr at det forkastningsområdet, det kommer til å være enten et intervall her, eller et intervall der, og de kommer til å ligge symmetrisk på like langt fra 50 her. Så vi får to oppgaver her, for det første å finne kritisk grense.
når alfa 0. 0,05. Og 2 avgjør testen, det vil si beslutt om du skal forkaste H0 eller ikke, hvis x-strek er like 50,5. Avgjør testen. Så det er da veldig lett å gjøre skritt 2 hvis vi har klart å gjøre skritt 1. Det er jo rett og slett bare å se om verdien på testobservatoren er i forkastningsområdet eller ikke. Så den lille jobben blir å bestemme forkastningsområdet. Skal vi se om vi har klart å gjøre dette uten trykkfeil? Så H0 sier altså at my er 50. Da vet vi at gjennomsnittet, hvis den er sann, så vil gjennomsnittet også ha forventet verdi 50. Så my for W blir 50. Og standardavviket blir sigma delt på roten av utvalgsstørrelsen. Det er 0,9 delt på roten av 40. 0,142. Det er da tilfeldigvis nesten eksakt det samme som tidligere standardavviket, men det spiller ingen rolle. Og så sier jeg, ok, da må vi finne et tosidig forkastningsområde, som er ja, satt fra 0 til C. Ja. Det spiller ingen rolle her, sånn, men du skal i hvert fall ha en grense. Og så har jeg satt C, N, E, D og D oppe. Det spiller heller ingen rolle. Så det vi trenger å gjøre er å ta utgangspunkt i normalfordelingen med forventet verdi 50. Og så skal vi finne en grense her oppe. Jeg holder meg til å kalle den oppe der for C og den nede her for D. Og R skal være da på oversiden her og nedersiden her. Og disse verdiene skal bestemmes sånn at signifikansnivået er 0,05. Det vil si at sannsynligheten for å gjøre en forkastningsfeil skal være 0,05. Det betyr at vi må ta sannsynligheten 0,05 og så sette på bildet her sånn. Og siden vi må fordele den på to sider, så må vi ta halvparten på hver. For nå har jeg to muligheter på en måte å gjøre type 1-feil. Det er enten å gå for lavt å forkaste, eller gå for høyt å forkaste. Og samlet sannsynlighet skal være 0,05. Så går du ned til standard normalfordeling, så vet du at ja. Eller vi kan rett og slett skrive det sånn. Den C-en her, den må være my W pluss Z0025 ganger sigma W. Så det blir da 50 pluss 1,96 ganger 0,142, og det blir 50,28. Og D-en blir da et my W minus det samme. Så det blir 49,72. Minus. Ja, egentlig jeg burde satt opp begge to, så her, du får her 50 og så pluss minus. Ja. Så du går like langt på begge sider. Så forkastningsområdet blir alt utenfor disse to grensene her sånn. Lavere enn den eller høyere enn den. Og spørsmål 2 var da ja, vi får altså her 50,28 og 49,72. Og så når du da får se, dette er jo også W, ikke sant? X-strek. Det er testobservatoren vår. Den er 50,5.
Ja, hvor det? Jo, det jo her oppe. Nå skriver jeg gjerne observert. Og ja, vi kommer til å skrive W-obs. Det den faktiske observasjonen av testobservatoren, altså den verdien. Så siden den ligger klart inne i forkastningsområdet, så vi gått over øvre kritiske grensen. Forkaster H0 og påstår at ja, siden vi på oversiden, så vil vi si at den maskinen her den fyller rett og slett for mye øl i boksene. Så det kundenes venn og produsentens fiende. Så de, hvis det ja, de bør da stoppe den maskinen her og så få skikk på den. I hvert fall fra eget perspektiv. Så du ser at eksempelet her går på akkurat samme måte som før. Det eneste at vi har tosidig forkastningsområde, så vi må kaste den sannsynligheten her halvparten på begge sider. Da tror jeg vi skal runde av der. Det var vel ja, det en god del nye ideer her, sånn, men hvis dere klarer å forstå sånn 90% av det vi har drevet med i dag, så dere veldig godt i gang med hypotesetesting. Så kanskje kan si at ja, akkurat å komme til gjennom den ideen, disse ideene her sånn, noe av det den største jobben i kurset da. Sånn mentalt sett i hvert fall. Så prøv å få til det og bare spør hvis det noe, diskutere med hverandre og så videre. Fredag blir det gjennomgang av første obliggen. Og så skal vi kjøre ut en ny oblig. Ja, det prøver å få til det før fredag også. Så den blir cirka en ukes eller litt mer frist på den da.